Hvordan oppsummerer du å tape 5-0 for Arendal i en treningskamp i mars? Heldigvis så er det en stund til serien, så vi har mye å jobbe med. Og følte jeg likevel ikke det var noen grunn for at vi skulle tape 5-0 her i dag, men gå til pause med den første omgang som var helt ok. Men jeg likevel ikke vunnet med 2-0. Og så slipper vi inn et par billige mål i tillegg, og da blir det jo vanskelig å vinne fotballkamp. Men man får jo alltid noe med seg fra kampen, og noe positivt var det allikevel, og noe vi må, ganske mye vi må jobbe med faktisk. Dere har hatt en krevende vintersesong nå med dette veldig fjerde etappet mot andredivisjonsmotstand. Ja, stemmer det. Dere har ambisjoner om å kjempe i toppen? Vi har det, og som sagt så er det fortsatt noen tid til serien starter, og så vi skal heve oss igjen, og vi skal samle oss og komme opp igjen. Og vi har jo forhåpentligvis så får vi troppen samlet nå i løpet av uka. Og så neste uke igjen så skal vi dra på treningsleir, og da skal vi stille sammen våre strenger og komme sterke tilbake igjen. Er det dere som leverer en svak kamp i dag, eller synes du Arendal er gode? Ja, Arendal er et meget godt lag, og så det er litt begge deler. Jeg synes vi spiller som sagt en god første omgang, og det er vi aggressiv og får til noe godt spill etter hvert og skape pasienser, men vi slipper inn som sagt billige mål, og da får de litt kampen i sine hender egentlig etter hvert. Hva tenker du om at Arendal i dag mangler veldig mange spillere som er borte med skader, spesielt offensivt? Ja, likevel skår de 5 mål på. Ja, det sier litt om hvor sterke de er egentlig, og stallen er bredere enn i fjor, og hente inn en par kvalitetsspillere, så det ser lovens ut for andre sin del. Hvordan vurderer du laget i avdelingen? Nå har dere møtt en del av lagene, og du har sett litt på ulike resultater fra treningskampene. Hvordan regner du for å være de 3-4 beste lagene i avdelingen? Det er litt vanskelig å vurdere, men jeg kjenner ikke så godt de lagene som vi skal møte egentlig. Men det blir jevn avdeling, tenker jeg. Det er mange lag som har lyst til å kjempe i toppen, og mange lag som har lyst til å lukke opp. Og det blir en tøff avdeling, uten tvil. Og så blir det spennende å se hvordan det utvikler seg etter hvert. Lykke til. Takk skal du ha.